Siden jeg mangler en masse bilder som videokamera har stjelt fra meg, så får vi klare oss med det lille jeg har. For å gjøre en lang historie kort. Det tok 1,5 måned. Så ble kyllingene tatt med få dagers mellomrom av rovfugl. Det var jo ille nok i seg selv at vi mistet kyllingene. Men når de voksne ble så traumatisert, så taklet de nesten ikke at jeg kom og ga de mat en gang. De skvattet alt. Og det tok en måneds tid, og så la Perla seg klukk igjen. Da var vi kommet til første uka i juli. Og jeg kjente med hele meg at jeg måtte la henne få lov å bli mamma en gang til. Og da tillot jeg alle eggene som hønen la under henne. Og så hentet jeg noen som jeg hadde laget inne, men de var laget veldig kaldt. Det viste seg jo at det ikke ble så veldig bra. Men noen kyllinger fikk hun overleve da. Det kan dere jo få se på de bildene som følger her, hvordan det ble. Og så skal jeg fortelle litt mer etter hvert. Hei. Nei, du din tøv. Du stikker av med den. Hvor skal vi komme opp? Hvorfor roter du sånn? Og hvorfor slåss du? Tosk! Her dagens fangst i hønsehuset. Det et... Jeg kunne ikke forstå når det lå sånn. Har de begynt å hakke hold i eggene? Det ikke bra. Men det her et skinnegg som bunnfrossen. Se her. Skjettent det var under. Så det... Da tror jeg det unghøna mi som har begynt å legge egg. Det var nå en dag. Nå har vi hatt 10-15 minus over lang tid. I natt har det kanskje vært bare 11, og nå det bare 7 ute. 6-7. Dette kan du ikke bruke som... Det eneste egg jeg fikk. Men jeg har aldri sett frossent skinnegg før, så hun har lagt det her i løpet av natta. Nå det ettermiddag, har jeg ikke vært der oppe i dag. Gjennomfrossent. Det bringer meg inn til hønsehuset. I dag har vi 3. februar.
Det er ca. 12 minus ute i sola, 8,5. Det synes ikke de her tøffingene mine er noe problem. Akkurat nå så ligger de, holder seg litt unna her. Det ligger ei inni der. Jeg klarer ikke å se henne. Må ligge der. Og ruka. Det er jo sortegull. Jeg tenkte jeg skulle sette meg på gulvet. Der ser dere hun. Perla og sortegull er de to hønene som er dverg bojenblått. Da skal vi åpne her. Det står egentlig åpent ut her. Altså, vi hadde 15 bilen, det er altså litt heftig for det. Vann og fryse. Jeg har liksom varmeplate under vannet, og det er så vidt den har. Men det er ikke stengt akkurat, vi har skjerken. Vil dere ikke gå den veien? Jeg bruker å slippe ut døra av og til. Jo da, det gikk så det gikk med kyllingene. Men jeg har jo, da jeg fikk høns, bestemt meg for å ha den eneste norske rasen som heter jærhøne. Den har holdt på å dø ut her på 1900-tallet, tidlig 1900. Så var det noen som tok tak i det her, og avla de opp. Jeg vil jo da gjerne ha reinrasa jærhøne, og spesielt når jeg fikk henne her. Kom, Fabo. Kom. Jeg kan ta Fabo. Hvis jeg var på det, kom da, Fabo. Jeg kommer. Kom da, Fabo. Jeg kom. Favoritt ble tatt i fjor. Jeg kom da. Kom da. Jeg kjenner en annen tøff her. Kom da. Ja, jeg skulle liksom ha deg på her. Nå der. Høne. Hun her er grå jærhøne. De ble ikke godkjent for i 2013. Etter beskrivelsen så skal de være svart, men det her har kommet av et gen av seg selv. Det er ikke noen som har lagt frem for å få grå, så hun prøver å jakte på henne for å få flere. Haftor det er såkalt grå jærhane. Perla, kom. Kom, Perla. Det er altså jærhøne. De fleste ser ut som hun Bella her. Bella. Bella. De ser sånn ut. De har enten lys i nakken og litt mørke bak, eller motsatt litt mørke. Så det er noe vanlig. Tullehøne. Kan du også ha litt? Ja. Så jeg har 3 høner i denne fargen. Så har jeg favoritter som er grå. Så har jeg de her 2. Sortegull så akkurat å komme til reire. Da er en dverg bojenblått. Bojenblått er jo en amerikansk rase. Mens dette er vel tysk. Og her hun legger seg aldri klokt. Men det gjør hun. Ja, vil dere ha mat? Haftor, skal du komme hit og vise deg fram? Her har jeg egentlig den her. Dette er den gjenlevende kyllingen. Hun er godt frisert. Kom, Haftor. Haftor. Kom. Ja, kom da. Kom da, Haftor. Du må vente litt. Kom, Haftor. Han er ikke så lett å få has på. Han er ganske tysete. Jeg har brukt kjempelang tid nå på å få de forståelige igjen. Inne her går det ganske greit. Ute er det verre. Her er han Haftor. Jærhøns er såkalte eggehøns. Det er ikke særlig til kjøtt på dem. Dette er en hane, en voksen hane som tross alt ikke er mer enn noe. Vi må gjøre noe med den kannen din. Den har du forfrosset litt, ja. Vi skal smøre. Jeg gjør den samme. Jeg har det her. Ser du de klørene hans? De er jo ikke noe tull på. De er glad i deg, Haftor. Du er fin. Og snill. Jeg hører jo folk som har høns eller hane, så de er redd for at de klarer ikke å se for meg en gang. Det er ikke så lett å gjøre ute, men nå bruker jeg lager min egen lypsyl blant annet. Og såpe. Ja, unnskyld. Den skal være snart. Den må gå igjen. Ja.
tak i. Jeg kjøpte henne fordi jeg synes hun var jo annerledes enn de andre. Jeg skulle ha bare gjærhøns, kom hjem med 2 gjærhøner og en blanding. Hun var blanding av en italiener, brun italiener, målhvite, ekte brun italiener, og gjærhane da. Og så viste det at den eneste kyllingen som overlevde, som bor her enda, som ble en høne, hun er jammen datteren hennes. Så det eneste renrase av de kyllingene som overlevde sist, det var den hanen som døde. Kom hit da! Hun er jo her. Hvis dere ser på ryggen hennes, så har hun ganske andre tegninger. Ganske andre tegninger enn det de andre har. Hun har litt strikbar på her. Det er noen skvetter. Det har mora også. Ja, alle har på. Vær så god. Du er så fin. Men jeg vil jo ha renrasa. Denne gangen... Jeg vurderer det selv. Lille kjelle da. For jeg klarer ikke å skille eggene deres lenger. Hennes egg blir for lik i gjærhønen. Og sist har jeg altså tatt ett egg fra oppe trekka. Ett egg fra ei av de her. Og ett egg fra ei av de andre som da ble en hane som var helt renrasa. Det var veldig. Prøv å se forskjell. Jeg ser ikke dere to. Jeg holder dere opp sånn. Sånn. Unnskyld. Er det Bella? Ja. Så vi skal gå ut. I de 2 centimeter snø toucher ikke ut området hvis ikke jeg legger høy først. Men 10, 12, 15 minus, ingen problem. Da kan være med å gå ut. Oi, sånn du var sulten. Er dere fin? Det er nemlig viktig for høner å få dagslyset. Tar det nemlig ikke bare igjen gjennom øynene, men også inn gjennom glass på hodet. Jeg prøver å slippe ut i solen så ofte det lar seg gjøre. Problemet er at denne følger ikke her. Hun kommer til å legge egg ute. Det har vært mildvær stort sett hele desember, som 4, 5, 6 plussgrader. Så da gikk hun ut i gresset her oppe, så la hun eggene der. Jeg fant 6 egg der oppe. Kom da. Det var jo tid. Kom da. Ja, det var det jeg tenkte skulle se ut da. Det gjenstår det bare å si ha det. Jeg tror ikke jeg har noe mer å vise for oss nå. Når det gjelder høns i hvert fall. Ses igjen. Ok, det var en ting til å si. Gjærhøns kan fly, de kan fly ganske langt.